Legen i et nøtteskall, ass. Ok, det har faktisk blitt bittelitt bedre etter den kluten. Okay, det bra. Ja. Men altså, hvis jeg... Fordi nå kan jeg kan blunke normalt, men jeg kjenner det fremdeles som ikke like kraftig. Ja. Hvis jeg gjør sånn her, eller liksom, føler oppi der, så er det vondt. For purte leger, ta telefonen da. Helsevesen i Norge. Det så jævlig bra. Tenk om han ligger her og holder på å dø. Innskyld, vi må bare behandle noen med fotsopp før deg. Man blir jo gær noe mindre. Så lenge er du sikker på at de lar den da i det hele tatt. Legen. Oh, ja. Hvis jeg står i kø, her er det egentlig sånn. Just carry my, carry my, no you can read my. Men hva skjer med, er det det er? Men nå er det rødt fordi at jeg har gnikket og gnudd da. Men er du sikker på at du ikke, for det kan gå til at det er liksom noen bakterier du hadde, altså alle har bakterier i fingrene liksom, hvis du har pirk i øyet om natta liksom. Nei, men greia var at jeg tror jeg våkna uten det, og så plutselig så kom det etter 2 minutter. Ja, men da har det vel mest sannsynlig vært noe der, men så bare la det ikke meg ikke. Det kan hende. Jeg ringte i 9 minutter nå. Jeg er desperat etter answers. Hei, sånn. Mitt navn er Nelly Krokstad, og jeg har bare et lite irriterende problem her, for jeg våkna med noe jeg tror er sti på øyet. Men jeg befinner meg i Sverige akkurat nå, så jeg har ikke mulighet til å komme innom, men jeg bare lurer på, finnes det et eller annet jeg kan gjøre for å lindre irritasjonen? For jeg tror jeg går på veggen snart, for det er så irriterende. Hva er det som er irriterende? At det er vondt? Eller? Ja, så det kjennes ut som jeg har et stort blad på øyet, men greier at hvis jeg lukker igjen det, og så snur jeg øyeepler rundt, så gjør det ikke noe vondt. Det er bare når jeg blunker, det gjør vondt eller irriterer, da. Jeg tror det... Men er det sikkert at du våkner opp og puss på det i morges, eller? Nei. Klistra, eller nei. Ingenting. Ja, da er jeg litt usikker på om det er sti på øyet du har fått. Ok. Da, hvis du har veldig vondt i et øye, så bør du oppsøke helsevesenet der hvor du er. Ok, men... Du har ikke noe hodepin eller kvalm eller sånn i tillegg? Nei. Nei, ikke noe regnbuesyn? Nei. Nei. Jeg ville... Men hva tror du det kan være da? Nei, jeg vet ikke. Det kan være så mye. Mm. Men det kommer greit å få en lege til å se på det. At du kontakter legevakten der du er. Ja, nei, men jeg bor i Oslo, men jeg skal til Oslo om sånn 4-5 timer. Det var bare om du hadde en anelse om hva det kunne være, om hva som hjalp. Men jeg skiller i hvert fall øyet mitt, men det blir ikke noe bedre da. Men er det rødt, eller? Nei, det er ikke så rødt. Nei. Men har du noe feber? Nei. Nei, ser du normalt på det? Ja. Ja, så det, hvis det er på en måte smertene som vi på en måte sitter igjen med, så vil jeg oppsøke legen nå, egentlig. Hvis det er sånn der, hvis det er vondt da, ikke sant? Mm. Du har smerte i det, så vil jeg oppsøke legen der du er. Ja. Ok. Gjør det. Yes. Det er mitt råd. Den er grei. Ha det. Ja. Takk. Ha det. Jeg kan jo ikke tro at det er legen her. Nei, det er kanskje vanskelig. Hvis ikke hotellet har noe lege, da. Regnbuesyn. Hva faen er det? God morgen. Jeg har ikke lyst til å vlogge i det hele tatt. Vi skal ha fotoshoot snart. Og bare føler at det driter jeg langt faen i. Jeg som trengte nytt bilde til headeren min, faen. Men ja, jeg har jo kvalme, men det er fordi jeg drakk meg dritfull i natt. Det er ikke fordi øyet mitt. Han hadde jo ikke noe svar da. For å si det sånn. Det kan være så mangt. Wow! Takk for hjelpen! Jeg tror det var mer sånn undersøkelse av symptomene. Jeg sa jeg skulle til Norge gjennom 4-5 timer. Ja. Oppsøk lege der du er nå. Ja, jeg er i Sverige! Ikke så lett. Men jeg ville fortsatt hatt litt mat. Oppdatering på øyet er like jævlig enda, og vi skal liksom, tydeligvis ha fotoshoot. Vi skal tydeligvis ha fotoshoot. Så jeg tenker at jeg hopper langt faen og dritter i det etter moment. Jeg skjønner ikke for det nå, ass. Så jeg går liksom med... Ja, jeg har bra outfit, da, for å si det sånn. Åh, jeg har sluttet hangover, jeg er for faen. Jeg avsluttet ikke vloggen i går, da, fordi jeg ble så full. Så det var ikke meningen å bli borte. Men ja! Altså, de jævla skoene her, hater de så jævlig. Så kommer jag på att ta en plåse.
I protest. Men det var jævlig gul! Jeg liker det! Street style. Nei, jeg tuller. Jeg må sitte på meg. Yes, yes. Ja, det er ingen god å promotere låten når vi kommer ut. Men det var perfekt. Herregud. Det er ikke sånn. No first night. Det burde bli sånn. Skjønner. Nå så skal vi inn til byen igjen, fordi vi har fått, egentlig så har vi fått muligheten til å kjøre kajak og paddleboard. Thomas Brun, hold kjeften din! Kjøper du testikkelbar? Ja. Testikkelbar? Nei, veldig. Fordi jeg skal ha mer snus, fordi det var jævlig billig med snus. Så skjer... Og så hopper du, og så rekker du båten akkurat. Altså. Wow, Ellen står der og ser der ut. Nå fant vi en Coop-butikk her, og jeg har funnet meg noen børn. Men jeg har lyst til å finne meg noe mat da, for jeg er så jævlig sulten. At jeg tror jeg tisser på meg. Kristine, jeg bare har et reelt spørsmål. Klarer du aldri å holde kjeft? Jævlig dure. Det skjer i ørene. La meg bare fullføl setningen, så skal jeg holde kjeft. Jeg lover meg. Det her er et rent fuckings helvete. Skjønner, Tina datt opp på komforten min i går. Så det ene hjulet har blitt fucka. Så jeg kan bare trille den en vei. Er vi 100% sikker på det derfor? Ja, vi dør rett etter hva det skjedde. Okay. Nå friluft som har lyst til å sponse meg med en ny koffert. Sleng ut en mail, takk. Åh, for faen. Jeg har endelig kommet meg hjem. Og jeg må bare vise dere noe her. Da. Jeg måtte få Camilla til å komme til T-banen for å hjelpe meg å dra opp kofferten, fordi den var så sykt tung. Hun trodde at den sikkert veide sånn 60 kilo. Så nå har jeg i hvert fall satt frem all colaen og pålegg og shit. Jeg tenker at det er ikke noe vits at jeg viser dere hva jeg kjøpte for noe, fordi at det er ikke så interessant, men det var ikke noe spes, det var bare noe pålegg og... snus, liksom. Men ja, jeg vil bare si sorry for at jeg har filmet veldig lite i dag. Men det er egentlig fordi at jeg har vært så sykt hangover. Øyet mitt har det mye bedre. Jeg er veldig øm. Det kan jo være at en av dere vet hva det er, da. Om dere har noen legeforeldre eller noe. Men jeg vet ikke, øyet... Jo, man ser kanskje litt at øyet mitt er liksom... Ja, det er fremdeles ømt. Men jeg føler, altså det er kanskje, å si 10% av 100 da, kjenner jeg følelsen av at det er noe her enda. Så jeg vet ikke helt hva det var for noe, men heldigvis har det gått vekk. Takk Gud, fordi for faen, og vondt det gjorde. Jeg grein av frustrasjon i dag tidlig. Men Ellen og Tina passet på meg som om de var mødrene mine, så det var veldig, takk for det jenter. Nå så skal jeg pakke ut av... kofferten, og alt det her lå i kofferten før jeg dro, så jeg skal putte det tilbake igjen og under senga. Nå skal jeg i hvert fall redigere videoen som jeg filmet på lørdag. Jeg gleder meg litt til det, fordi jeg tror jeg filmet ganske bra klipp på båtturen. Så jeg gleder meg, det blir sikkert bra. Men yes, vi snakkes igjen etterpå. Ja, hejdå. Hei ja, nå så driver jeg og lager meg litt... kveldsmat. Klokka er 8, så den er ikke så mye, men altså, jeg er sykt glad i ost. Altså smørost, gammel, ikke gammelost og blåmuggost og sånn, men liksom sånn ost som har vært sånn vellagret, som lukter litt sterkt. Altså, jeg elsker det. Og babybell og sånn. Men i Sverige i dag så kjøpte jeg chorizoost og baconost. Og jeg har smakt på begge to. Å, fy faen! Så jeg lager tre knekkebrød, så jeg skal ha det på to av dem. Så skal jeg ha makrelle tomat, og så skal jeg toppe liksom osteknekkebrødene med sånn her salami-chips. Altså, det er jo salami-biter da, salami-kjøttbiter. Jeg fikk smake en av Victor i stad, og bare, ok, jeg må ha det her. Oi, den chorizo-otsen er litt sånn rødlig. Chorizo, for de som ikke vet hva det er, så er det en sånn... Det er ikke pølse-ish. Den er sykt god. Så nå så har jeg egentlig bare planer om at, altså, klokka bare 8, men jeg er så pisstrøtt. Fordi jeg satt oppe til 6 i dag tidlig.
Så, ja. Så jeg rett og slett helt død i kroppen. Don't do these kids. Så jeg kjenner at det blir sinnssykt digg å legge seg. Det helt, ja. Jeg sto jo opp 9, da slo alarmen til Tina seg på. Hun sov, hun gikk og la seg før meg. Men jeg ble værende igjen med litt andre folk og sånn, så jeg kom jo inn på rommet sånn klokka 6. Og! Det var så gøy, fordi hun fikk en sånn rar reaksjon en gang jeg gikk inn på rommet. Bare, hei Nelly! Akkurat som om du sitter oppe. Jeg bare, hei hei! Og så bare fortalte jeg liksom hva jeg hadde gjort, lalala, og så bare, ja, ja, det tenkte jeg å spørre deg, men kan vi ta den samtalen i morgen? Og jeg bare, ja, ja, herregud, selvfølgelig. Og så sovnet hun igjen med en gang. Og hun fortalte meg liksom i dag at hun var egentlig, hun sov egentlig, men hun fikk den der, og det her er så jævlig scary, hun fikk den der følelsen av at nå kom jeg, og da måtte hun snakke med meg, men så ville hun sove. Ja, det var veldig rart. Jeg vet ikke hvorfor jeg forteller dette, men jeg synes Tina er så søtt. Så hun har hatt en del flere timer på øyet enn jeg har. Så, yes! Men nå så skal jeg i hvert fall lage ferdig maten min. Av og til så er det sånn sykt mye bråk oppe at det er jo ikke til å leve av. Men ja, jeg skal lage mat, og så skal jeg se på... Åh, jeg vet ikke hva jeg skal se på. Jeg vet ikke hva jeg... Side om side skal jeg se på, for side om side har ikke jeg sett på to lørdager, faktisk. Wow! Ok, vi ses i senga. Hei dere, nå så sitter jeg og ser på side om side, drikker en deilig burn. Skal spise rittkjeks med Philadelphia-ost, og jeg skal spise Kina. Jeg elsker Kina. Jeg tenker at jeg avslutter vloggen her. Klokka har blitt 11, og jeg vet at jeg ikke kommer til å vlogge noe mer i dag. Jeg kommer til å sovne sikkert, sakte men sikkert. Jeg beklager så mye at denne vloggen her ble veldig kort, men ja, jeg har vært i skittig form i dag på grunn av øyet, og jeg har vært hang, og... Ditten og datten og møkken, men yes, jeg håper i hvert fall dere har likt disse tre dagene her. Yeah. I love you guys. Over og ut.